Og da har jeg den glede å erklære Sansehagen ved Østerås bo- og behandlingssenter i et strålende vær for åpnet. Denne vakre sansehagen tilhører beboerne på Østerås bo- og behandlingssenter. Sansehagen stod ferdig til bruk den 23. september 2008. Den er et resultat av frivillig arbeid gjennom venneforeningen Venner av Østerås bo- og behandlingssenter, og ble åpnet med en flott feiring. Vi på Østerås har hatt en drøm. Og det er en glede å kunne fortelle at vår drøm har gått i oppfyllelse. Sansehagen har kommet i stand som et resultat av et godt kommunalt og frivillig samarbeid. Venneforeningen ble stiftet 5. juni 2007 og er en arena der pårørende sammen bidrar til at hverdagen blir mer innholdsrik for beboerne på institusjonen. Først og fremst gjennom en rekke sosiale arrangementer. Venneforeningen vil også være et bindeledd mellom pårørende. Det er våre frivillige aktører som har gjort jobben. De har vært utrolig engasjerte, kreative og utholdende. Og all motstand på veien har bare trigget dem videre. Her har det vært lite snakk og mye handling. Venneforeningen takker alle som hittil har bidratt med engasjement og støtte, og ønsker flere pårørende og bidragsytere hjertelig velkommen. Venneforeningens formål er å arbeide for trivsel og glede for beboerne. Det er derfor naturlig for styret å engasjere seg i spørsmålet om å gi beboerne bedre mulighet til å komme ut i frisk luft i sansestimulerende natur. Vi ser nå alle med forventning frem til at kirsebærtreet blomstrer i mai. Takk for det.